Ja, nå har høstferien begynt, og i år igjen har bilbransjen sammen med oss i bilbransjens opplæringskontor gleden av å tilby drøyt 50 ungdommer jobb nå i høstferien. Det var 282 søkere, og av disse har vi valgt ut 54 som har fått tilbud om jobb. Nå er klokka litt over 12, det er mandag i høstferien, og jeg har vært rundt og hilst på en del av ungdommene og en del av fadderne og ellers arbeidsgivere, og de er veldig godt fornøyd med de ungdommene de har fått tildelt. Så dette gleder vi oss til. Og nå skal dere få hilse på noen av disse elevene. Hei, jeg heter Tim Tobiasen og har fått jobb her på G-Bil i høstferien. Jeg går på Lindebø Skøen skole. Og i dag har vi skiftet litt dekk og endret litt på olje. Og det er mesteparten av det vi har gjort i dag. Jeg heter Marlene og går på Høvåg skole og jobber i høstferien på dellagret på G-Bil. Her gjør vi litt forskjellig. I dag så har jeg faktisk bygd et hundebur til en bil. Og så har vi organisert litt i hyllene, og så har jeg funnet litt deler i hyllene. Jeg heter Benjamin, jeg går på Grim skole, og jeg fikk jobb i høstferien på intakt bilskade. Hei, mitt navn er Iris. Jeg er fra Kristiansand Internasjonal skole og har fått jobb hos Finnby Volvo. Og nå holder vi på med en service med denne bilen her. Hei, jeg heter Sebastian. Jeg går på Sogndalen ungdomsskole. I høstferien så har jeg fått jobb her på Toyota Sør. Og det vi jobber med her da, i dag har vi byttet noen bremser. Og så har vi blåst de ned med samme blåser. Så har vi skiftet dekk og byttet noen olje og noen oljefilter. Så har vi jo tatt noen sånne oppdateringer på noen elbiler. Hallo, jeg heter William. Jeg er 15 år gammel. Jeg går på Vigvold skole på Hånes. Og her i høstferien så har jeg fått lov til å jobbe her på Toyota i en uke. Så jeg trives utrolig godt frem til nå. Jeg har fått lov til å kunne skru på bilen. Jeg synes det har vært utrolig fint. Det var en utrolig fin opplevelse frem til hit. Bare den første dagen. Hva som fikk meg til å søke her eller kunne jobbe for Toyota var egentlig fordi jeg synes det virker litt interessant, og det kunne være kult å få mer erfaring, ja. For jobb da, og kunne se hvordan det er, og kunne jobbe som mekaniker i en uke da. Om det kanskje var noe for meg. Så jeg har trivet og synes det er utrolig gøy, så jeg anbefaler at du tar oss og tester ut selv da. Hei, jeg heter Henrik. Jeg går på Havlemyra skole. I høstferien så er jeg utplassert hos Toyota Sør. Til nå så holder vi på å bytte bremseklosser og bremseskiver og håndbrekkveier og det. Hei, jeg heter Leo. I denne uka så jobber jeg på Audi Gumpen i Sørlandsparken. Jeg søkte inn her fordi jeg er interessert i Audi og BMW, så var det 50-50 hvilket jeg skulle velge mellom. Da endte jeg opp med Audi. Jeg er veldig fornøyd. I dag så har jeg skiftet vindusvisker på denne bilen, og så har jeg skiftet litt bremsveske, og så har jeg vært med å skifte noen lyspærer og noen greier. Jeg søkte fordi jeg er veldig interessert i bil og alt med motor. Alt som har med mekaniker å gjøre. Jeg vil gjerne i fremtiden bli mekaniker eller maskinfører, så da kom jeg inn her. Jeg er fornøyd med å prøve noe nytt, som jeg er veldig interessert i og har lyst til å lære.
Ja, jeg heter Håkon Romstad, jeg gjeng på Skarpenland skole. Og jeg søkte her på Kvernland Auto. Det virker gøy å prøve ut bilfaget, og det virker interessant å gjøre det. Ja, jeg har vært med og fikset mange ting. For eksempel så har vi tatt og fikset en slange som var hål i. Og vi fikset et lys som hadde alt for lav spenning, og ja, masse mer gøy. Hei, jeg heter Adrian. Jeg jobber her på Kverdeland Auto. Jeg er fra Skarpenland skole. Her har jeg fått vasket biler, skrudd litt, og jeg har fått montert og demontert og masse annet gøy. Hei, jeg heter Lars. Jeg kommer fra fiskeskole. Jeg jobber her på Bavaria. Jeg søkte for penger og for å lære mer om hva de gjør her. Hei, jeg heter Philip. Jeg går på Holte skole. I høstferien har jeg fått jobb her på Bavaria BMW. Og nå jobber jeg med reservedeler. Akkurat nå er vi på dellagret. Så til nå har jeg bestilt deler. Jeg har sjekket inn nye biler. Og jeg har ryddet litt på plass her på lagret. Så det er veldig stas å jobbe her i høstferien. Hei, jeg heter Martinus. Jeg går på Havlimora skole. Jeg går i 10. klasse, og høstferien så har jeg fått jobb på mobile Sørlandsparken. Jeg har fått jobb på reservelagret, eller dellagret. Her jobber jeg da med å lage pakkelister og finne fram deler til mekanikere som de trenger for å fikse biler. Jeg har også pakket ut større deler som mekanikerne trenger, som dører, og sjekke over at det ikke er noen skader i dem. Hei, jeg heter Theodor, og jeg har fått jobb i høstferien på mobile i Sørlandsparken. Her så har jeg jobbet med å ta lakk på forskjellige biler som du ser rundt omkring, og så har jeg hjulpet å satt opp sånne, for eksempel bygge sånne her. Og det er sånn til sånn verktøy og sånn som du kan sitte på, eller ja, stoler for eksempel. Og så har jeg hjulpet å hive litt søppel, og så har jeg hjulpet å pusse litt på biler og ja, hjulpet litt til rundt omkring og vaske litt og sånn. Hei, jeg heter Endre. Jeg kommer fra 10. klasse på Høvåg skole, og jeg jobber her i høstferien på gumpen, skade og bilpleie. Jeg har vært med og skrudd litt, og funnet ting og kastet ting, og generelt hjulpet. Jeg heter Malin, og jeg går på Grim skole, og i høstferien så har jeg fått jobb hos Gumpen skade- og bilpleie. Jeg har vært med å fjerne litt rust, og fått sparklet litt, og fått gjort deler klar til lakkering. Jeg heter Morten Avansen. Jeg går på Tangvoll ungdomsskole, og jeg fikk jobb her på verkstad i høstferien. Jeg søkte her fordi jeg er veldig usikker på hva jeg har lyst til å søke. Så da, og bilfag er en av det. Og arbeidsdagen min består av å sjekke deler for skader og registrere det inn i systemet. Jeg har vært med på å lakkere en bil. Og jeg har vært med på å fikse en bulk, eller fikse flere bulker faktisk, på mange biler. Jeg er veldig fornøyd med det.
Jeg heter Emilie. Jeg er fra Møvik skole, og i høstferien så fikk jeg jobb her hos Gompens Auto Vest. Her har jeg gjort litt forskjellig. Jeg har vasket innvendig og utvendig på biler. Jeg har støvsugd, og jeg har vært sånn i vaskehallen, vasket biler og byttet litt dekk. Jeg søkte på denne jobben fordi jeg hadde lyst til å prøve noe nytt, og jeg synes at det virket som en veldig grei måte å tjene egne penger på, der jeg også kunne lære noe av det jeg gjør. Hei, jeg heter Angelica, og jeg fikk jobb på Gompens Auto Vest, og jeg er på bilferie. Det jeg har fått som oppgave er å vaske inne biler, ute biler, og støvsuge biler, og jeg har vært i vaskehallen og vasket biler. Og jeg søkte på grunn av at jeg har ganske mye erfaring med bil siden jeg var liten. Og jeg ville bare gjøre det på nytt på grunn av at jeg er veldig glad i bil, og jeg synes det er skikkelig gøy å vaske bil. Og jeg liker bare at bilen skal se ryddig og fint ut. Jeg heter Alexander, jeg går på Vigvold skole, og denne høsten jobber jeg på Bachelorsteen. Vi har jo jobbet ganske mye på lastebiler denne gangen. Vi har skiftet girolje på en hel høy med lastebiler, både på girkassa og på akslene. Vi har griser også, veldig mye på lastebilerne. I tillegg har vi skiftet en hel høy med deler som filter og sånn. Det har vi også gjort her. Startmotoret på busser også. En hel del sånne ting. Ja, jeg søkte jobb her i Østferien på grunn av at jeg jobbet på Bachelorsteen med bil, med onkelen min. Og det synes jeg er veldig gøy. Så da var jeg kjent med Bachelorsteen litt annet fra før, og derfor søkte jeg Bachelorsteen her.